Etter 28 år så det vanskelig å unngå et ord som politiskandal om denne saken. For det har liksom gått skjevt helt fra starten av. Direktøren i Fritt Ord ønsker nå at regjeringen setter ned en granskningskommisjon. Som kan gå gjennom politiet sitt arbeid med denne saken i disse 28 årene. Og granske alle sider ved det. Utenfor egen bolig i Oslo ble den tidligere forlagsdirektøren i Aschehoug, William Nygaard, skutt i 1993. Jeg så jo aldri gjerningsmannen, for disse skuddene kom jo bakfra. Noen år tidligere hadde forleggeren gitt ut romanen Sataniske vers på norsk. Irans åndelige leder Ayatollah Khomeini hadde avsagt en dødsdom over forfatteren, hans forleggere og oversettere. Man så ikke koblingen til William Nygaards utgivelse av Salman Rushdies bok. Men den aller største skandalen er kanskje at i disse 28 årene stort sett ikke har skjedd noen ting som helst. Oslo politidistrikt og Kripos ønsker ikke å kommentere nå. I 2018 ble to personer siktet for attentatet. Og denne uken avslørte NRK at en tidligere førstesekretær ved Irans ambassade i Oslo er en av de siktede. Den iranske ambassade avviser påstanden og sier at den er fullstendig grunnløs. Den andre siktede er Khalid Mousavi. Han sier han ikke har noe med saken å gjøre. Det er viktig nå at denne saken blir oppklart, fordi at det er sånn at dette er jo en av de viktigste symbolsakene der det frie ord blir truet, og der det også blir livsfarlig å ytre seg. Den har aldri blitt oppklart. Det er en skandale at den ikke er blitt det, og derfor så hvert lite skritt i denne saken er viktig for historien.